52 ønsker Håkon så å si hele Demise velkommen inn. Også på Kobbel. Ja, da skal vi se at det er Simma som er med og holder ned de første. Håkon også skal få svart med de to neste, de tre neste som kommer løpende igjennom. Ja, det, hva skal du gjøre? Hva skal du gjøre når Håkon treffer sånne skuld? Ta med seg og like godt fjerde mann også, Håkon. Mystic setter en stopper for det her forsøket på fjerde. Dukter har løpt hele veien rundt her og slapp. Det er så nære at han fikk vinkel for begge to til de løpende rundt. Jeg får begge de to også, Ultra. Enormt dyktig Mystic med å leke fra banana, og når han faller så får han med alle sammen også Mystic! Hva i all verden? Og det er sånt som vi er redd for at Mystic skal våkne opp og gjøre. På tredje redder Base dagen med en eko-kløtsj. Alt det med å hjelpe når han er på full eko. Og han i banano kan få bomba ned. Men nei, Mystic. Ikke med å blokke den, men Polyr kommer fram, og Mystic blir også å plukke med av Neto. Og da er det passet Neto å få med siste mann også, har vært tid selv uten kit. Ja, vanvittig bra spilt rundt av Base nå. På andre er Fletch og Becker en svært effektiv fake. Ja, 5 AK er det som gjør så klart å komme rett der. Han prøver å kjøpe tid med et par molotovs i hvert fall her, men han har løpt hele veien ut og ser Becker når han treffer sånne skudd. Da blir man fort å ta kontrollen. Gameslig. Gjennom er nødt til å prøve å basere seg rundt en V-take. Men det er også en fake mot B her. Vi ser score A, mens alle 5 Gameslig. Men se da, selv om det er en fake! Fletch, Becker, de rydder jo opp hele laget alene! Vi kan kalle det en fake, men jeg har aldri sett noen fake av fullt så effektivt. Den mest effektive yes, fake. Jøssen, han mister ingen faktisk! Og på første avslutter Base en herlig runde på denne måten. Skur kommer på skuddet sin også, så dette gir en åpning inn på A-site. Ja, base. Skal vi få siste mann. Tror han så skurk så vidt, og finner hodet hans også. Med 3 mann i huden her, base. Det han henter, la han så drar håpet sakte, men sikkert ned. Fra bunnen av det mørkeste hav. Å se en mann til også. Han treff det siste lille. Når det ligger som verst og venter Måk. Han springer rett på å ta ultra. Alt den runden her er avhengig på base. Ja, hvis han får Måk nå, så kan han ha en mulighet, men... Og treff det siste, han gjør faktisk det. Og da må Polly snu fra bomben. Skal du vinne runden helt alene, base? Full ace. Lions har et håp, Roke.